bak i start. Is dat het Elvimon? Is dat de Hokken Sorto? Oh, hei, i dag skal vi faktisk ha en YouTube-video. Jeg skal ta Jonas, gjøre noen sånne sick tricks. Jeg skal bare ta hjelmen min, så kan jeg sykle til han. Så ja, jeg har en fin elsykkel her. Jeg skal se elmotor. Men ja, jeg skal bare ta hjelmen min, for den glemte jeg. Vi bare hopper rett til husene, så vi snakkes når jeg og sånn. Jonas crossed spring tram. Nye du, snikker ned campingen gjennom Pamplines. Ja. Skal vi se her. Oh shit. Ok, folkens, vi arrived. Nei, vi har... Hva faen? Ja, ok, folkens, vi har arrived at Jonas' house. Hvor i helvete er Jonas her? Han liker han jo. Satan! Satan fast! Men vann jo! Satan! Han kommer i garden min og fette oppe på droppen igjen! Helvete, hvor er det ikke da? Hei, Simon! Trygg i ro! Du, ditt er slett der, da. Ok. Hvis jeg filmer... Så jeg filmer, filmer! Ja, men den passer til våre større også. Okay, record me after Håkons flip. Au! Den kommer til deg. Nei. Ok, film me. Nå er noen som want to film me. Ok, but you need to pass you. Pass you? Passer du han? Stakkars unge! Ok, la meg prøve på nytt. Jeg hadde ikke film! Jeg hadde ikke krosset de under padden! Jeg hadde ikke krosset de under padden! Men du krosset alle? Ja, nå har jeg gjort det. Eller nesten alle. Det er noen jeg ikke kan krosse. Du krosset alle, Jonas. Du... Oh, I know what I shall do. Kill yourself. Ja, kill yourself. Den er full. Line! Line, line, line! Line, line, line! Fuck him up. Hva i helvete? Nei, det var helt kjønnsmåten. Jo. Jeg skal gå og finne meg... Jeg skal finne meg en sexy short, så dere kan filme hverandre. Hva? Hva? Hvor skal du ta opp? Tre! Tre! Found my box now! Oi. Film meg! Hello guys, it's Håkon. Hello guys! Ja. My name is... Det er god film, men han filmer det. Ja! Jeg håper han. Ja, jeg filmer han. Ser du det? Jeg fikk alt! Jeg er en frame! Jeg ser det nå! Se, skikk effekt. Som vi da! Skikk effekt! Det er sånn som det er. Det er flott! Ok, alle vet det! Det er sånn... Ok! Ok, ok! Du filmer? Filmer du? Å god, det er fortis. Kom igjen! Vi stopper ikke! Ok. Jeg skal bare gjøre 360! På båda 30 og dæven! Fordi at den er... Det er skjev, ser du ikke? Ja, du ser den. Den er liksom... Den er skjevrunka. Hva har du gjort, Jonas? Ok. Kan du filme? Jeg vet ikke, Jonas. Jeg vet ikke hva jeg kan filme. Slapp deg! You need to record... Nei! Telefonfilming! Markus, film all the way! Ja, dårlig filming. Nei, men, hva er det her?
Jag måste fokusera! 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 Jag Den kommer ju ändå ja, det är ju inte. Den kommer ju ändå okej? Du, jag är för lång tid på att göra ett fett trip, kommun. Du brukar ju fett dagar på det. Sätta. Ja. Okej, jag har varit YouTuber, Jonas Place. Easy, easy. Och Daven. Var det högt det? Håkon film du, ska jag prova det bra. Okej, okay, jag kan. Easy. Var det hård, Helle? Ah, det är skummelt då. Var håll, okej? Okej. Var håll, okej? Håll, håll. Håll, håll. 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 Ja. Film, jag filmar. Håll, håll. What the fuck is that? Is that an enemy mål? Is that the hoppet sorto? No, it's a fish! Okay, also en min. It's not the animal, it's not the hoppet sorto, it's a fish! Yikes! Filma! Du är inte ett dyr, du är en hoppon, du är en fisk. En fisk är inte ett dyr, en fisk är en fisk. Och om det är fjasse. Droppe, droppe! Fiskåd i times 2! Det är mul. Oj! Måste. Här får du dricka. I'm good. My turn. Det är sjukt. Du har kollat dagens. Hello guys! Vad är det med Vi fuckar upp. I lost my... Nej, det måste jag säga. Vi fuckar upp och så är det alldeles. Ja, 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 ja! Oh my god, guys! I lost my mic! I fucked up! I lost my mic! Oh my god! My mic is dead! Oh my god! I fucked up so badly! My mic is fucked up!